Jeg heter Marte Sveberg, jeg er gift med Håvard, og jeg har en sønn på 4 år som heter Nils. Da vi fikk barn, så sa folk sånn her, nå må dere nyte den tiden her. Nyte. Det å få barn er, for de aller fleste, så er det en kjempestor glede. Og så er det ofte litt skuffende. Grunnen, tror jeg, til at folk sier det, er at de glemte å nyte den tida selv, eventuelt at de har fortrengt de faktiske omstendighetene. I begynnelsen så følte jeg meg egentlig helt sånn udugelig. Jeg hadde ingenting å bidra med. Bare støvsuge og lage middag. Ja, bare gi deg vann. Vi skal gjøre alt som før. Vi skal gå ut, vi skal spise, vi skal ha barnevakt når hun er 1 uke gammel. Vi har ikke hatt barnevakt ennå, og hun er 6 måneder. Og så har jo jeg egentlig pushet litt på nummer 3 da. Jeg holder med 2, egentlig. Selvfølgelig er det fantastisk å få det barnet som man har lengtet etter, men for et parforhold så er det også ganske mange grunner til at det blir litt ufantastisk. Mange har en sånn idé om at det skal være en sånn injeksjon med lykke når barnet kommer, og så er det en del ting som man kanskje ikke hadde tenkt på. Jeg leste et sted at i gjennomsnitt så mister man 44 døgn med søvn det første leveåret til barnet. Man går jo rundt og er sånn der søvnløs zombie. Det er greit å få komme i gang sånn 5-6 timer da. Få en gift av dagen da. Det er en grunn til at man bruker fravær av søvn som torturmetode. Man blir følelsesmessig ustabil. Hvor mye søvn vil dere si dere får for tida? Du får mer enn meg, tror jeg. Marte er sånn at hun offrer seg litt for meg. Ja. Jeg tror du også blir et dårlig menneske, men jeg tror jeg blir et mer dårlig menneske. Hvordan dårlig menneske blir du, Fredrik? Jeg mister kanskje noen av de egenskapene som man bør ha, da. Med å være tålmodig og med å forstå andres behov og sånne ting. Så var det folk som snakket om, ja, man sover på separate rom. Så tenkte jeg, sånn skal ikke vi bli. Vi skal ikke sove på separate rom. Nå sover vi på separate rom, og så før var det sånn vi sov sammen i helgene. Men nå er det til og med sånn vi sover ikke sammen i helgene heller. Fordi jeg tenker at en må ha overskuddet til å kunne ta vare på den ungen. Når man er voksen mann på 30 år, så har jeg lyst til å ligge i senga mi egentlig, da. Men det blir som regel ikke til det. Hvor er det du sover da? Jeg sover i kjelleren. Tom, han har jo senga si her på sofaen. Så dette her er rett og slett ditt soverom. Vi filmer i natten. Ja, for så vidt. Det er utrolig romantisk, da. Ja, det er egentlig romantisk. I hvert fall på vår relasjon i begynnelsen, så skjedde noe som jeg ikke var forberedt på, som jeg egentlig synes var litt trist, var at når vi fikk barnet, så hadde jeg altså hørt historien med den voldsomme forelskelsen og denne flodbølgen av varme følelser skulle skylle over meg, og så fikk ikke jeg den umiddelbart. Det er veldig mange forskjellige reaksjoner som er helt vanlig når man får barn, og man kan ikke vite hvordan man vil reagere på det. Og jeg så på deg og dere to som lå der, og det var så vakkert og tett og intuitivt. Det var sånn, naturen viser sitt vakreste ansikt mellom dere to. Og jeg kunne ikke være med. Jeg ville, men jeg hadde ikke de samme følelsene. Og sannsynligheten er at de to som får barn sammen reagerer forskjellig. Det er mye større sannsynlighet for det enn at de reagerer likt. Jeg føler egentlig jeg har vært med alle at det første halvåret når jeg har fått baby liksom, så har det vært sånn, jeg har ikke interessen. Jeg får ikke gjort noe. Det er bare mamma. Jeg følte meg som en dårlig fyr, og enda verre en dårlig pappa. Men det hjalp meg at du sa det, for da var det lettere å hanskes med. Selv om det var vondt, så er det lettere når vi kunne ha en sånn åpenhet. Fordi man jo reagerer forskjellig på det, og er da alene om følelsene sine, så kan det føles ganske ensomt. Egentlig for begge to. Jeg sier at jeg måtte jobbe veldig mye med å slippe deg til. Er det ikke når du går og surrer med den der lille vesenet hele dagen, tenker du at du har funnet alle løsninger og alle svarene, eller ja. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg tenkte det, fordi vi hadde en unge som gråt ekstremt mye. For eksempel å få henne til å slutte å gråte og roe henne ned. Det viste seg jo at du var mye bedre på det enn meg. Enda du gjorde det på en helt annen måte. Og kanskje nettopp derfor. Som du var litt skeptisk. Som jeg var litt skeptisk til i begynnelsen. Tenkte jeg, er det sånn? Mens etter et halvt år så fikk jeg faktisk et smil når jeg kom hjem fra jobb. Eller i hvert fall antydning til det. Og sånne ting var å kunne krabbe etter hvert og alt sånn.
Da ble det mye morsomt. Jeg tror jeg måtte liksom bare være alene med henne, sånn som jeg var i permisjon. Det var det jeg trengte, bare oss to. Det kan også være at mor heller ikke får de følelsene som hun hadde håpet og forventet å få. Og det må man ta på alvor. Den som er gravid og som føder barn og som da skal være sammen med dette barnet når det er født, er veldig følelsesmessig hudløs. Og det hun da trenger er en partner som støtter henne og som ikke forteller henne hvor teit hun er. Ganske lite tid, egentlig, som ikke fylles opp av barnet. At vi har ikke tid til romantikk, vi har ikke tid til liksom å sove sammen, vi har ikke tid til noen ting. Sist gang jeg var på date, da. Når har vi vært på date sist da? Jeg tror ikke vi har vært på Nå tør date. jeg ikke å stoppe filmen, for det kan ikke ha tid. Bare oss to. Februar. I februar. Ja. Det var sånn ordentlig da, Var med det- liksom middag og overnatting og sånn. Men Da var det i fjor? Eller var det nå? ja, det var det. Ja. Det var det. Det var i fjor. Samtidig så bør man også huske på at parforholdet også trenger litt tid. Det er med på å styrke forholdet på måter som knapt kan overvurderes, tenker jeg. Altså. 10 minutter, for eksempel, kan holde lenge. 10 minutter er veldig, veldig mye mer enn ingenting. Jeg husker jeg var hos gynekologen på 6 ukers kontroll. Og han bare, ja, skal vi ta minipille eller spiral? Jeg bare sånn, det er ikke nødvendig ennå. Ingenting skal oppi der ennå. Nei, jeg merker noen ganger at Marte kan bli overrasket når jeg kommer og gir henne en klem, eller et kyss på kinnet eller sånn, og det tenker jeg er litt sånn dårlig tegn, da. Klare å være romantiske, og sexforholdet er jo nesten ikke eksisterende. Så Og så er det viktig å tenke på at nærhet er så mye. Det er ikke bare sex. Hun sitter og ser på TV-en der, og så sitter jeg i telefonen her. Ja. Og så hender det av og til at du får lyst til å strekke beina dine ut her. Ja. Og det er liksom den intimiteten. Enhver form for berøring, og særlig blikkontakt, det er med på å styrke forholdet. Så at det at han dytter foten litt bort til henne, hvis hun i tillegg klapper litt på foten, altså ser på han med litt sånn blide øyne i tillegg, så tenker jeg det er en viktig ting. Og et veldig godt tips, det er å stå og holde rundt hverandre i minimum 10 sekunder hver dag. Det øker følelsen av tilknytning og nærhet veldig. Ok, skal vi teste det? Ja. Magisk klem. Ja. Men det må vare over tid, altså. Så cirka 10 sekunder. Ja, ikke sant? Ja. Altså, ellers så funker det ikke. Nei, så funker det ikke, for at oksytocinutskillelsen starter ikke med en gang. Det tar litt grann tid. Ja, det. Da vi fikk barn, så var min favorittaktivitet å gå rundt og gruble på meninga med livet og stille spørsmålstegn ved absolutt alt, og særlig Håvard. Og jeg kunne ønske at noen hadde sagt til meg da at sånn du opplever ting nå, det er ikke sånn det har blitt. Dette her er midlertidig. Så da sier jeg det til deg da. Hold ut. Det blir bedre. Tenkte jeg det. Det er gale.